God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Norges mest koseligste juleserver. Mitt navn er Fredrik Elnorovin, og i dag så er vi inne på Skylands, som nettopp har oppdatert lobbyen til en sånn skikkelig koselig julestemning-lobby. Den ser fantastisk ut, selvfølgelig. Dette er da summaret som er bygget, og bare se på det her, folkens. Det er nydelig, rett og slett. Altså, du kan ikke si noe annet på dette her. Skylands har akkurat kommet også ut med Bed Wars, som er akkurat nå i beta. Jeg har ikke testet det ut, så det skal vi ta og teste ut i dag. IP'en er mc.skylands.no, så har jeg ikke sjekket det ut, eller har ikke sjekket ut serveren før, så ta og gjør det. Vi har også Survival, hvor hakkebakkeskogen blir filmet inn, og så har vi også noe Bed Wars. Det kommer Skywars, det kommer kreativ. Så det her skal bli fantastisk. Det er bare i det litt rønne tid, bare smør dere litt rønne inn med tålmodighet, så kommer det etterhvert. Det skal jeg love dere. Det er sånn til å bli Norges mest kule server, Norges mest aktive server, og Norges største server, ikke minst. Så det er bare å glede seg, og bare å joine moro av dere også. Da skal vi se her nå, vi skal ta turen bortover til Bed Wars, og den vet jeg er i direksjonen her. Så da, kjære, her har vi en god del seere, nydelig, som vil bli med oss også på moro. Skal vi se, Sumaris, vil du også bli med? Nei, ikke det, nei. Ok, vil ikke bli med, nei. Den er grei. Men se her, vet du, se, oi, han har sittet faktisk ned. Nydelig, så tøft altså, så kult. Skal vi se her nå, ok, hvilket map ønsker vi å spille? For at Bed Warsen her er litt annerledes, litt mer unik enn andre server. Skal vi ta og se her nå da, på hvilken vi ønsker å spille, og jeg ønsker da å spille hvor alle sammen kan være med. Dette ser ut som 2, 4, 6, 8, 9, 10, ok, Town Hall nummer 3. Town Hall 3. Bli med alle sammen. Tror jeg kommer til å fungere kjempebra. For at når vi kommer inn her i lobbyen, for det første så er lobbyen annerledes. Du skulle gjerne oppdatert den her til en sånn julelobby. Eller det skal jeg i alle fall spørre om jeg kan ta oss og gjøre etter sesongen. Men her har vi også stats, som er i alle fall unikt, som er kult. Så her er vi topp 10, beds broken, vi har score, vi har stats. Så her ser dere at jeg har ikke spilt en eneste match. Det er ingen kills, ingen deaths. Callen min er på null, altså det her er fantastisk dårlig. Vi har final kills, vi har wins, og liksom vi har stats. Så har vi liksom litt informasjon på hvordan det spilles, med et sånn fancy painting her, og med skrift. Dere skjønner i alle fall tegninga. Jeg synes i alle fall det her er fantastisk kult. Og så har vi en liten parkour borti her. Of course. Men da vet du, da starter matchen om 3 sekunder. 2, 1, og der! Da er det bare å kjøre på med Town Hall. Min første Bed Wars match, og vi er da på det blå laget. Hvor fantastisk er ikke det, folkens? Så vi har Iron her, vi har bronsjen borte her. Vi har faktisk to spots med bronsje her, og en spot med Iron, tror jeg. Det ser i alle fall ut som det, så det er fantastisk. Stort, kult, fantastisk map. Shoppen her også. Vi har sikkert mest sannsynlig det samme som vi har på alle andre Bed Wars serverer. Så det er liksom ikke sånn, trenger ikke å spekulere og finne ut nye ting her da, for liksom Bed Wars er Bed Wars. Det er ikke så mye mer nyere og mer fancyere ting som vi har enn andre serverer. Og herregud, seriøst, jeg bare dreper meg nesten, kompis. Så vi skal prøve å komme oss midten her nå. Skal vi se her nå, jeg har en god del blocks. Jeg kan ikke ta av speedbuildet, beklager. Jeg har ingen bruk for speedbuilding heller. Jeg tar det pent og rolig. Jeg har ikke noe avsikt med å komme over til midten. Det er, vet du, nydelig. Det er allerede faktisk folk som er i midten da. Oi, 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 oi. Ok, det her kan bli spennende, du. Det her kan bli virkelig spennende da. Så vi plukker opp bronsje, plukker opp litt denne iron. Nå er det sånn sikkert å rushe til oss ganske fort. Det er jeg veldig, veldig sikker på. Oi, sånn, skal vi se, det kommer faktisk noen greier her også. Kommer litt denne effekter her også. Men der, vi skal også ta og samle denne mat vi trenger. Vi har også, vi har, skal vi se nå, vi har sverde. Nydelig. Vi trenger også noen blocks her nå. 7 bronser for en stone. Vi må jo ta og blokke senga. Det er i alle fall det jeg skal ta og gjøre nå. Og sånn, det her er første match min nå, så ønsker jeg å gå ut og ryke ut allerede nå også. Nei, fy flate, det orker jeg ass. I alle fall ikke nå. Ikke første matchen, det går ikke. Så vi må jo ta og blokke den senga der. Bare være sikker på at vi får blokka den inn. A few moments later. Se her ja, så herlig. Oi, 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 vi får faktisk nok til å få en bue også. Nydelig, tusen takk. Og da stikker den midten, herlig. Nå skjønner den røde bortover. Skjønner den røde, han tar vi ut, nydelig. Vart shot by Nordavind, se fyrgelig. Skal vi se nå. Der ja, nydelig, og han datt ned. Herlig, han kom seg ikke videre. Så da har vi midten, vet du, da har vi Jonah fighten vi også. Nydelig, sånn, vi tok ut der. Neste har vi en rød som skal bygge seg oppover, eller som skal komme seg oppover. Det får han ikke lov til. Der ja, nydelig. Seriøst, så herlig. Skal vi se nå, det er ikke noen folk som kommer her heller, nei. Da tar jeg også og bygger meg oppover hit. Ikke at jeg skal ta gul. Vi skal ta og se på hva slags artige ting som jeg finner på
toppen her, for det her er egentlig vilt, for her tror jeg vi har gullet. Her er i hvert fall ett gull. Au! Men ta den nå, ta den nå. Oi, nå er to stykker på meg. Oi, oi, ok, det er ikke bra, det er ikke bra. Oi, det er for mange, det er for mange, det er for mange, det er for mange! Det er for mange som er på meg! Altså, det var vi selvfølgelig. Det var alt for mange som kom på samme tid der. Skal vi se her nå, alle sengene er der. Hvem er det egentlig jeg kan prøve å ta ut? Tre har, nei, men det er rød har minst spillere. Kanskje litt mer enklere å gjøre det, nå som det er en igjen spiller mindre. Litt mindre skade i alle fall. Og sånn, her var det en gull, vet du. Oi, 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 oi. Spennende, om en gang du kommer opp her nå. Sånn, skyter jeg på deg. Nydelig. Så kan du bare dø litt av det først, skal du da? Ah, det var nærme. Det var så nærme. Oi, plutselig han er bak her også. Ok, du kom bak her også, du. Ok, nå har jeg litt liv igjen. Nå har jeg litt liv. Det er ikke bra. Så uflaks, så skal plutselig komme en spiller, nå som jeg prøvde å ta ut en base. Men jeg fikk meg litt av den gull, og det er ganske bra. Det er ganske fint. Ok, jeg mangler en iron tier nå, så kan jeg få ro. Så har jeg råd til en instant health potion. Og det er ganske fint. Jeg klarer meg ganske fint med den her, med maten som genererer livet nå. Det klarer jeg ganske fint. Men oppi der så har vi en god grønne. Vi har en god røde som bygger seg opp der. Som datt ut, som ikke klarer det helt sånn som de tenker, trodde jeg. Men litt av de med blocks, det skal jeg i hvert fall ta med meg. Ta den nå, ta den, vi tar den, vi tar den, vi tar den, kompis, vi tar den, vi tar den. Vi tar den. Ikke la den ta ut meg da, ja, ja, nydelig. Da ser jeg en grønn inn der, en liten luring som står oppe der nå. Sånn, så får jeg tatt ut den nå, kom igjen da. Åh, det er nærme. Det er nærme. Men vi må få ut den der også, vi må få ut den. Før vi gjør noe mer sprell. Kjempebra, han fikk vi i hvert fall ut. Den røden der, han der må ut altså. Jeg tør ikke å utfordre den egentlig. For da er det jeg som liksom har, ikke har advantageen. Ok, ja, da prøver jeg, da stikker opp, jeg stikker opp. Han sprang videre, da springer alle for deg videre. Sånn, supert, vi springer. Herlig, han følger ikke etter. Det er i alle fall veldig, veldig positivt. De må, jeg tror ikke de har noen form for bua, så tror ikke jeg. Så det er veldig, veldig greit, for da kan jeg komme opp, noe sånt her. Og så har jeg altså den beste pickaxen, som vil si at det gjør det litt enklere for meg. Hvis vi tar og går nå på toppen av det flagget her nå, så kan vi se om vi klarer å gå litt videre. Der da, nydelig. Ok, det er bare å hoppe du. Du er som parkour pro, det vet du. Der da, nydelig. Så kan jeg gjøre sånn der, og så datter du nesten ut. Så prøver vi å skyte på deg som... Sånn her. Ja, nå må du hjelpe meg, kompis. Det er ganske, ganske fort. Nei, det var ikke litt fornøyelig. Det var veldig, veldig fort. Ok, det går bra. Det var i hvert fall en fin forsøk da. Selv om jeg er elendig i det spillet her, merker jeg nå. Å fy flate, hvor dårlig jeg. Ok, da går vi over til å ikke rushe, men bare tenke litt mer strategisk. Det tror jeg er lurt. Tusen hjertelig takk. Nå fikk jeg litt denne gul, jeg mener iron her også. Ok, men da prøver jeg. Jeg har ikke noe bue nå, men jeg tror det skal gå fint. Ok, så vi er back on track igjen. Vi skal prøve å ta ut det røde laget, og klarer vi gangen her nå? Det er det som er liksom the big question. Den har bygd seg oppover det igjen, ser du som. Men vi skal tilbake. We are going back, because when you are going to red, you are never going back. Og de ser det ikke, de ser det ikke. De er blinde, de er blinde. Det går bra, det går bra. Snike, Fredrik, snike nå. Rolig nå. Rolig ned på sand. Her da. Kjempebra. Vi prøver nå, vi prøver nå, vi prøver nå, vi prøver nå. Vi prøver nå. Ok, nydelig, nydelig, nydelig. Vi blokker oss inn, og så... Så tar vi ut senga. Senga er ut. Woohoo! Herlig. Good job, boy. Nydelig. Ta ut deg også. Kjempebra. Et kill. En spilleren er ut. Har vi andre spilleren ut? Vi har en spiller igjen. En rød spiller. Hvor en siste rød spilleren? Rød spiller nummer en. Den siste rød spilleren. Hvor er du, kompis? Hvor er skyggen? Hvor er du? Gjemmen seg eller en i midten? Det er det spørsmålet. Jeg ser den ikke. Ser vi han? Har han gjemt seg bak her? Har han gjemt seg ned her? Hvor er du, kompis? Hvor er du hen? Ok, han har i alle fall ikke gjemt seg her. Jeg er sånn spiller som gikk i midten. Det må garantert være han siste der. Og der, vet du, da ble den siste spilleren, Spotify OG, ble tatt ut og eliminert. Så det røde laget, det ble tatt ut. Nydelig. Det er grønn. 57 blokk som har kommet seg over. Det er litt veldig få. Han har i alle fall ikke så veldig... Ok, han har en god blokk, ser det som. Og så speedbullet, og så datter den ut. Og det der er grunnen, folkens. Det er grunnen hvorfor jeg ikke speedbullet. Men jeg skal prøve så godt jeg klarer på å komme over. Vi har cirka, skal vi se her nå, vi har 40 blocks igjen. Begynner å runde av en halv stack, men jeg tror det skal gå veldig, veldig fint. At det kommer oss over, og kommer oss ned til basen. Så to mot, skal vi se her nå. To mot fire. Det er litt sketchy, han har cobweb. Ok, ok. Oi, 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 ok, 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 ok. Sånn, vi hopper over her, vi gjør vi.
Vi gjør sånn her. Sånn, nydelig. Kjempebra. Får du ta en elefant? Får du den? Får du den? Jeg lurer på meg, jeg vet ikke om jeg tør egentlig å prøve å ta ut senga. Det er akkurat det. Jeg vet ikke om jeg tør å gjøre det. Altså, de vet jo at de har spillet på stedet. De vet jo det. Sånn. De har liksom forferdelig bra blokker på, vet du. Det er ikke litt bra blokker heller. Oi. Rett over alle blokkene. Han gikk ikke på bakken. Han gikk over alle blokkene og bare tok meg ut enkelt og rett. Det er sånn det blir en utfordring da. Det er sånn det blir en veldig, veldig stor utfordring også. Alright, så gul har to spillere igjen. Grønn har tre spillere igjen. Så vi skal ta og prøve å få ut gul i omgangen her. Nå som vi er faktisk i overtall også. Det er ikke ofte at når jeg spiller Brawl Stars at vi er overtall. Men i alle fall, vi er det, og det er kjempekult. Der har vi en grønn. Så vi starter å kjøre på med å ta ut han. Bare... Få ut han nå. Jeg merker at PvP'en er veldig, veldig klart dårligere i 1.12, altså. Det er forferdelig faktisk også. Det er helt utrolig hvor dårlig PvP'en er i 1.12. Det er ikke morsomt å spille nesten bedre for å spille at den er så dårlig. Ok, men i alle fall, vi prøver. Skal vi se her nå? Vi tar og kjører på. Gjør ikke det, kompis. Vi bare tar og kneller på. Oi. Ok, prøv nå, kompis. Herlig. Kom igjen nå, kjør på. Ok, skal jeg kjøre på? Ok, jeg kjører på. Kom igjen nå. Hvis du gir meg kobben nå, kompis. Du gir meg kobben på, vet du. Jeg vil ikke ha kobben. Det går fint. Men siden at vi liksom er i overtallet, og vi liksom har på en måte midten her nå, så tror jeg faktisk vi har stor sjanse for å få i tak i mest gull her nå. 10 allerede. Der har vi en gul. Skal vi se her nå. Hvor kommer gullet her nå? Gullet kommer hit. Kjempebra. 13. Og så legger vi på oss 14. 15, 16. Og så siste her nå. Da har vi på 21 gull. Å fy flate, det er mye det. Det er mye. Så da har vi 7-10. Vi har da 3 creeper pigs, som er fantastisk. Og der ble grønt base ødelagt. Oh shit, skal vi se her, vet du. Ok, så det er liksom på en måte blir en juggernauten her. Jeg blir det. Grønn er, skal vi se her nå, grønn har 2 spillere igjen. Og da er det gul som da blir liksom vår target nå, som vi må ta og få ut. Hvordan TNT-en fungerer, det er litt usikker på om den eksploderer med en gang eller om den tar litt tid. Men det som er litt spennende å se da. Selvfølgelig, men jeg prøver. Vi har bygd oss over til basen deres. Sånn, ok, herlig. Kom igjen nå. Vi har en gul leide, to stykker, den andre kjemper for harde livet. Det er fullt forståelig faktisk, det er så forståelig. Men, det han ikke har, vet du, den ikke vet den har. Oi. Det er ikke det vi har, at vi har masse av TNT-en her. Creepypigsen får komme seg. Nydelig. Herlig. Ok, TNT er faktisk TNT. Ja, vi må faktisk ha Fitten Steel for det. Ja. Ok, ja, men da må vi kjøpe det da. Da må vi kjøpe faktisk Fitten Steel. Skal vi se. Det koster 7 RUN. Ok, da må vi vente til den, ja. Oi, det er ikke så større, kompis. Ikke gjør det. Det er farlig. Ikke gjør det. Slutt da. Ikke gjør det. Jeg vil liksom ha dere her. 5. Det er bare 2 til nå, det er bare 2 til. La meg få de 2 ironene til før liksom du tar meg ut. Ok, det står der. Det går helt fint. Nå hører jeg noe aktivitet der. Da tar jeg Fidd Steel. Det er mye artigere å bygge TNT, altså. Jeg ønsker ikke å ta sånn som der. Det vet du, nydelig. Woohoo! Alright, da skal jeg kjøpe litt fyrverkeri, folkens. Litt fyrverkeri. Bang, bang, bang. Wow! Herlig. Expert-senga, nydelig. Og der, vet du, da har den senga tatt ut. Og da står du for tur, kompis. Nydelig. Og siste slaget. Kan jeg ta det ut? Får jeg ta det ut på siste slaget her nå? Der, ja. Herlig. Og da har vi 2 spillere igjen. You can no longer win spawn. Våre seng ble tatt ut. Oi. Jeg som tror at senga vår var liksom trygt oppbevart av en som passet basen. Men det var han ikke. Da, vet du. Da blir det mer intensivt her. Woohoo! Han er bra tingene. Det har ikke jeg. Jeg har helt for skikkelig dårlige ting. Jeg har super dårlige ting, vet du. Og jeg prøver å ta ut han her. Jeg tror jeg har det dårligste. Men jeg har gull og hele pakka da. Men ellers så er det jo helt forferdelig det andre greiene har. Men kan ikke prøve å ta han og sette han på litt flamma da. Ta så prøve det liksom. Der ja. Oi, vi får faktisk token ut da. Oi. Det var litt skremmende da. Ok. Og nå kommer han der. Oi, ok. Hva gjør vi da? Ja, vet du. Gear plutselig skal få gear, men jeg har ikke gear. Vi må bare... Hva skal vi gjøre da? Altså, vi må jo fikse gear da, selvfølgelig. Det må vi gjøre. Men altså... Greit. Sånn. Der. Og så får jeg der. Nå, du bare kjøp deg gear, kompis. Bare kjøp deg gear. Bare drit i mat. Altså, kjøp deg gear nå, kompis. Kjøp deg gear. Og vi skal selvfølgelig hit da. Vi skal jo det. Vi har noen... Au. Han her har faktisk ganske bra buen her.
Han har faktisk veldig, veldig bra bue også. Og nå er jeg på ett liv igjen. Steke, han har ikke likt bra buler da. Jeg var faktisk veldig, veldig bra bue også. Veldig, veldig imponerende at jeg så bra bue. Ok, du må ikke stå der, Vi blir jo eliminert hvis du står der. Sånn, bare spring etter nå, spring etter den. Begynn å arbeide, skulle jeg si. Skal vi se her nå. Hvor er siste spilleren? Wow. Benrum og Slim, og da er det to spillere igjen. Fy flate. To spillere igjen, det er meg mot han der. Fy flate. Hvordan det går det igjen da? Han er jo garantert mye bedre gear enn meg. Der får vi et slag i hvert fall, og han har strength, og det har ikke jeg. Jeg har ikke strength for å si det sånn her. Og nå bruker jeg noe gull-apple og hele pakka han her. Au! Oi! Ikke meg, ikke meg. Jeg er for ung til det her. Han her bruker jo strength, og hele pakka bruker masse potions og masse ting som jeg ikke har. Og winner, winner! Vant vi? Nei, det vant vi ikke. Det var gult lag som vant, mener jeg. Så artig. Herregud, jeg må begynne å bruke litt potions og sånn her, altså. Det må jeg virkelig begynne å gjøre. Strength og health og gullapple og sånn her, det tenkte jeg på i det hele tatt. Men det må jeg begynne å bruke, altså, når jeg spiller Bed Wars, jeg også. Det er faktisk supersmart. Ok, men i alle fall, dere får ta og connecte på mc.skylands.no og bli med på moroa, bli med på survival, bli med på Bed Wars. Det er utrolig kult. Ta gjerne legge en tommel opp, ta gjerne legge en kommentar, ta gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det, ta gjerne og følg meg på Snapchat, Instagram og Facebook. Du finner linka i beskrivelsen. Det tar ca. 3 sekunder å gjøre det, så da gjør du det med en gang da, så er det liksom ferdig med det. Og så får du liksom oppdateringer om meg og når du samtidig videoer og sånn der. Så, yes, da får du ha en fantastisk fin av videre, så snakkes vi i morgen eller i overmorgen med en ny video. Ha det bra.